Kjære fremmøte, velkommen til minnemarkering, som det riktig er sagt. Vi har ønsket å holde denne markeringen litt sånn i to avdelinger. Vi ønsker å gå litt bakom Biora-saken, og vi ønsker å minnes mennesker og Biora her før vi går videre i arrangementet. Jeg har lyst til å lese litt om hans historie, slik at vi kan ha med oss et bilde av mennesket, ikke bare bildet som står der, men litt om tegnet bildet av ham. Beskjeden var førstefødt i en søskenflokk på 10. Han var høvdingssønn fra landsbyen Amudara i Nigeria, og han var norsk statsborger. Han kom til Norge som student i 1987 i regi av International Christian Youth Exchange, og han bodde hjemme hos den 8 år yngre Per Eliassens familie. Disse gikk mye på ski sammen, festet sammen, av og til så kom de til Nordstrand kirke, eller til Kristelig Studentforbund der. Han begynte norskopplæring når han kom til Norge, slik at han kunne arbeide og sende penger hjem til familien. Fordi at som eldste sønn av en høvding og familiens stolthet, så var det knyttet mye håp og forventninger til hva Norges oppholdet kunne bidra med. Hans første jobb var som ekstrahjelp på sykehjem, der han traff Eva, en polsk lege. De giftet seg i 92 og flyttet senere til Trondheim, der Skien fortsatte studiene. De fikk en sønn 7. september 1994, en sønn som i dag fyller 13 år. De var gift i 9 år. Torsdag 7. september for et år siden, så oppsøker høvdingsønnen fra Nigeria Østbyen sosialkontoret Trondheim for å be om sosialhjelp. Samme dag som sønnen altså hadde bursdag. Han hang etter med studiene, helsen var dårlig, økonomien var vanskelig. Hjemme i den spartanske leiligheten i Trondheim så står et tomt kjøleskap. Forrige gang han oppsøkte sosialkontoret så fikk han avslag. Denne gangen han har bedt om nytt møte. Kanskje anken hadde gått igjennom. Kanskje han kunne sende noe ekstra til sønnen på bursdagen i Oslo. Og Biora døde den dagen. Vi er her for å prøve å si noe bakom saken. I mitt arbeid som prest i Bergen i mange år, og som prest i Kirkens Bymisjon, så har jeg lært meg et ordtak som blir sannere og sannere, at ingen er bare det du ser. Det er så lett å sette mennesker i båser, det er så lett å lage overskrifter, det er så lett å gjøre ting svart-hvitt. De som kjente Biora, og de jeg har snakket med som kjente han, tegner et svært bilde. Et stort bilde av et flott menneske som døde alt for tidlig under tragiske omstendigheter. Derfor samles vi her i dag for å minnes og etterpå gjennom appeller og gjennom taler ikke glemme, men jobbe videre med overskriften respekt, som det er nevnt. Jeg har lyst til å lese en tekst som leses ved begravelser, ved bisettelser i vår kirke. Jeg må vel kjøpe ny alterbok etterpå. En tekst som leses når vi tar farvel med mennesker. Herre, du har vært en bolig for oss fra slekt til slekt. Før fjellene ble født, før jorden og verden ble til, ja, for evighet og til evighet er du Gud. Du lar mennesket bli til støv igjen og sier, vend tilbake, menneskebarn. For 1000 år er i dine øyne, som dagen i går da den for forbi, eller som en nattevakt. Lær oss å telle våre dager, så vi kan få visdom i hjertet. Amen.